Det er veldig bra. Det er ingen som vet hvorfor de klapper, eller hvor lenge de skal gjøre det. Hjertelig velkommen til Sol, sommer og krig. Egentlig skulle denne forestillingen hete Otto Jespersen er død. Jeg tenkte kanskje det kunne skaffe meg et nytt publikum. Burde jeg appellere til folk som liker action og død, og til folk som går og ser på Otto Jespersen bare fordi de har sett den på TV. Så jeg pratet med Otto da, og han sa det: jeg kan godt tenke meg å være grei mot deg, men jeg gidder ikke å se en annonse i avisa hver dag om at jeg er dev. Så jeg måtte skifte titel da, så jeg skiftet til Det beste av Otto Jespersen. Det skulle stå øverst på plakater og annonser og sånt nå, og så nederst skulle stå med liten skrift: er litt bedre enn Herodes falsk. Det hadde jo vært en sann titel da. Men da skulle jo Otto ha prosenter da. Så jeg måtte sette meg ned med papir og blyant, og så skrev jeg ned over 100 forskjellige titelforslag. Den jeg likte best var: i motsetning til Otto Jespersen, så er Leif Juster død. Så han kan ikke saksøke meg. Og han har fått statue av seg selv i Oslo, så kanskje det funker for han også. Men jeg synes teatret var litt for sleip da. Det er det som er problemet, vet du, å være etablert komiker og lage for mange fjernsynsserier og plater og sånt, og folk vet for mye om det. Hvis jeg hadde vært en ny komiker i dag, da vet jeg hvordan jeg skulle presentert meg. Presseskrivet mitt skulle stått: Herodes Falsk er en ny komiker som har stormet inn på humorscenen etter å ha blitt løslatt fra Ila sikringsanstalt. Der han sittet i 12 år på grunn av et mord han begikk da han var narkoman. Noe han ble på grunn av skyldfølelsen etter at hans kone døde i en tragisk ulykke. En ulykke han mener han kunne forhindret hvis han hadde brukt pengene sine på nye vinterdekk. Og ikke en prostituert sjeløyd nonne med pisk og ridestøvler. Det er jo selvfølgelig bare ljug, men det er det som er så bra med å være komiker. Du får betalt for å ljuge. Hvilke andre yrker er det du kan skryte av det av? Det er advokater selvfølgelig. Men de gutta, de må gå i dress og slips på jobben. Når du er komiker, så kan du gå på jobben kledd akkurat sånn som det passer deg. Du kan til og med gå på jobben i kyllingkostyme. Og folk tar deg seriøst. Landets største avis kan til og med finne på å bruke hele forsiden på å diskutere om du har gjort en god eller dårlig jobb. Det er det som er fantastisk med å være komiker. Altså, komiker er det beste yrket du kan ha i verden. Skal se kontoret mitt. Jeg har så mye kult kontorekvisitter. På veggen så har jeg en internasjonal humorplakat med bilder av Jesus i dameundertøy ridende på en elg i solnedgang. Og så rett innenfor døra så har jeg en 1,5 meter høy Elvis-dokke. Den feite utgaven selvfølgelig. Den kan lage rapelyder, spylyder og fiselyder. Og hvis jeg vil bli i ordentlig godt humør, alle tre på en gang. Men noe av det som virkelig får meg i godt humør, det er skjermspareren på PC-en min. Der har jeg en fotomontasje av Kjell Magne Bondevik som løfter vekter med pikken. Det er for å minne meg på at det ikke er bra å fleipe med sex og religion. Men det jeg liker aller best, det er en liten bokstøtt jeg har. Det er en liten bronsestatue av prostatan til Arve Juritzen. Det er Vebjørn Sand som har laget den da. Og jeg blir i godt humør bare å tenke på hvordan han har klart å ta målen. Men det er helt nødvendig for oss komikere å ha sånne ting på kontoret. Det er arbeidsverktøyet vårt. Vi kan til og med skrive det av på skatten. Vi trenger sånne ting, for vi sitter jo hele tiden og grubler på viktige ting. Vi prøver hele tiden å finne ut hva som er morsomt. Jeg kan sitte i dagens hvis jeg tenker, er det morsomt, er det ikke morsomt, er det morsomt, er det ikke morsomt, er det morsomt, er det ikke morsomt. Så kan jeg sitte og gruble på sånne ting som: er det morsomt med en narkoman med Alzheimer? Han vet han trenger noe, men han husker ikke hva det er. Sånne ting kan jeg sitte og gruble på i dagens hvis. Er det noe rart i at jeg er sliten da? Jeg har kontortid hver dag fra 10 til 10:15. Men vi profesjonelle komikere, vi har jo noen enkle knep også da. Blant annet så har jeg lært meg at noen ord er morsommere enn andre. Blant annet så er ordet brokkoli utrolig morsomt.
Du kan putte ordet broccoli inn I en hvilken som helst setning, og den blir garantert morsommere. Jeg kan gi dere et eksempel. La oss si at du ser denne overskriften I avisen. Det blir I dag fjernet en svulst fra Mette-Marits underliv. Overhovedet ikke morsomt. Men hvis det derimot sto, det blir I dag fjernet en broccoli fra Mette-Marits underliv. Setningen I hvert fall 10% morsommere. Det så lett det å være komiker. Det derfor så mange av oss nå, da. Alle tror at komikere tjener så mye penger. Det det går ut på. Mye penger du tjener. Ikke om du flink eller ikke. Jeg må innrømme det at jeg sånn jeg også. Jeg tror jeg blitt ødelagt av all medgangen I dette landet her I de senere årene. Jeg tror bare det at liksom... Hvis jeg ser for eksempel nå et bilde av kongen, først jeg tenker hva tjener han kødden der da? Det jo tåpelig da. Så rike folk ikke noe annerledes enn oss andre. De bare kjører kulere biler, bor I større hus, har mer kule ting, knuller folk som ser utrolig bra ut. Det ikke noe å være misunnelig på. Nei, det riktige selvfølgelig å være lykkelig for at du født og oppvokst I Norge. Norge et fantastisk land. For 40 år siden så fant vi olje. Og for å være et av de fattigste landene I verden så har vi gått til å bli et av de rikeste. Og det gjør også at noen av verdens rikeste mennesker bor I Norge. Det skal vi være glad for det. Personlig så vil jeg bare få lov til å si jeg håper ræva deres full av hemorrider. Ok, jeg vet at det feil å være misunnelig på rike folk. Det som riktig selvfølgelig å spørre seg selv, kan du virkelig bli lykkelig av penger? Kan du bli mer lykkelig av penger enn du kan bli av å være sammen med en god venn eller sitte og se på en vakker solnedgang? Selvfølgelig kan du det, din jævla idiot! Virkelig rike folk har så mye penger at de kan plassere en hydraulisk lift under horisonten, jekken opp og se på solnedgangen to ganger. Det noe rart at folk spiller lotto, da? Jeg har en kamerat av meg. Han helt vill etter aksjer og sånt, og han skal tjene en formue. Han helt desperat etter det. Han og damen sin skulle ha en unge. Skulle på sånn der fødselskontroll. Han nekta å være med hvis han ikke kunne få børskursene gående nederst på ultralydskjermen. Alle folk nå desperat og lurer på hvordan det å være rik. Alle vil være rike. Alle lurer på hvordan kjennes det egentlig å være rik. Det beste med det at det kan alle finne ut. Du kan bare gjøre det som Røkke og Rimi Hagen og sånn gjør når de har lyst til å kjenne at de virkelig stinna kroner. Det de gjør for å få virkelig godfølelsen av penger, at de tar en rull med 10 kroner, og så bare stikker den opp I rasshølet. Fy, så går de rundt med den hele dagen. Penger deilig. Og så, jeg kan kjenne det helt opp I ryggraden. Vet du hva jeg lyst til å gjøre med rike folk? Jeg har lyst til å storme husene deres, drekke opp spriten deres, voldta hushjelpene deres og spise opp ridehestene deres. Jeg hater rike folk, for jeg skjønner ikke hva de gjør for å bli det. Altså, jeg har tjent masse penger opp igjennom livet, men etter at jeg har betalt skatt og regninger og sånt, så det jo ingenting igjen til noe ekstra luksus. Det å være blakk når alle tror at du rik, det et helvete altså. Norge verdens rikeste land. For det ingenting som verre enn å være nordmann I utlandet. Alle tror at det en sånn oljesjeik som kommer. Det helt jævlig å være blakk når alle folk tror at du rik. Det må være omtrent den samme følelsen som å være neger og en liten pikk. Forventninger noe dritt! Vet du, hvert som du blir eldre, så får folk så veldig urealistiske forventninger til deg. Så alle folk tror det at liksom, liksom, når du liten og du tuller, så da tenker foreldrene dine, å, han tuller bare fordi han liten. Men en gang du begynner på skolen, så håper foreldrene dine at du skal bli best I klassen. Men du fornøyd så lenge du ikke stryker. Når du begynner å studere, så håper de at du skal bli lege. Men de fornøyd så lenge du ender opp I staten. Når du kommer opp I min alder, så du fornøyd, bare du ikke sitter I fengsel. Forventninger noe dritt!
Men jeg har lært meg en ting her i livet, og det at vi mennesker, vi helt like. Alle kan bli akkurat det de vil, hvis de bare finner noe som passer for dem. Det hvis du intelligent nok til å ta sertifikat, så du helt klart intelligent nok til å bli alt fra komiker til statsminister. Du må bare finne noe som passer for deg. Jeg tror jeg helt klart vet om en del ting som ikke passer for meg. Statsminister vel ganske utelukket når det gjelder meg. Det passer liksom ikke å være statsminister. Og så komme inn på Rimi i Tøfla 9:30 på mandagsmorgen, kjøpe 2 sixpacks med boksøl, og så drekke opp den ene før du kommer til kassa. Media hadde sikkert også lagd et helvete når jeg hadde avbrutt kongen under trontaledebatten og sagt: Harald, du gir ikke å kule litt grann da. Jeg må bare ut på Egertorget for å bombe en røyk, altså. Skal jeg kjøpe meg noe dop til deg, eller får du alt det du trenger fra Ari? De politiske TV-debattene hadde vel heller ikke blitt helt det samme hvis jeg hadde vært statsminister. Jeg tror ratingen hadde nok vært ganske bra, men det kan ikke putte meg inn i en sånn diskusjon, for jeg har alltid sagt det jeg mener. Jeg har alltid ment at Kjell Magne Bondevik en dong. Så det putta meg i studio sammen med han, så hadde jeg sagt til meg en gang: Hold kjeft da, Kjell Magne. Du har ikke talerett. Du ikke mann. Ikke en gang på 30 år har du vist dette landet at du har baller. Jeg helt tatt tvil om at du har pikk. Og hvis du har en, så den så liten at hvis du skal få hore til å suge deg, så må du bruke sugerør. Jeg hadde ikke hatt den jobben lenger. Men så er det ikke rare jobben heller, da. Tenk deg jobbintervjua for å være statsminister i Norge. Det vi vil at du skal gjøre, er at du skal ha ansvaret for hele landet. Dessverre så er det litt dårligere betalt enn å jobbe natta på 7-11. Er det ikke noen bonuser eller sånt nå? Jo, det er klart det. Du får gratis hårklipp. Du får hybel i Oslo, og du får egen privatsjåfør. Du får egen privatsjåfør, ja, men det er ikke sånn kul en, sånn som de har i Amerika, sånn der CIA-type med mørke solbriller og ørepropp og sånt nå. En av de som villig til å dø for deg. En sånn type som, ja, la oss tenke deg at du på vei hjem fra Stortinget nå, litt tidlig, vært litt kjedelig på jobben og sånt nå, så stopper du limousinen da, utenfor en videoshoppe på Grønland. Så blir du gående litt lenger rundt i sekshyllene da, så du blir litt kåt og sånt nå. Plutselig så kommer inn sånn tyrker eller sånn serber eller sånn, jeg vet, sånn fyr med svære øynebryn og masse hår i nesa og sånt da. Og så har han med seg sånn ung, oversminket dame i miniskjort da, som ser ut som en hore. Så du klarer jo ikke å holde deg da. Altså, du er jo politiker. Du er jo vant til å pule mindreårige på landsmøter og sånn. Så du bare stikker handa opp under skjortet på da. Og så blir fyren forbanna og prøver å trøkke deg vekk. Så sier du bare: Hei! Stikk av! Dra hjem der du kom fra! Og gjør meg en tjeneste. Klepp håra i nesa. Du ser jo ut som du akkurat har sniffet deg Eli Hagen. Og så blir fyren helt gæren da. Prøver å trøkke deg vekk. Helt sånn, så trekker han deg på en jævla pistol og skal skyte deg. Og så bare hopper sjåføren imellom da. Ja. Det var en som gjorde det for Ronald Reagan, vet du. Ronald Reagan var president i USA. Han var 78 år gammel, så hadde han både kreft og Alzheimer. Og så var det en som hoppet imellom og tok imot kula. Hva er det som får deg til å ta en sånn jobb, da? Vi har en fyr her som har kortere levetid igjen enn en engangslighter. Og det vi vil at du skal gjøre, hvis noen skyter på han, så hopper du imellom. Det får jo til og med det å vaske dassen på en indisk restaurant til å virke som en kremjobb. President i USA, det også en jobb jeg vel ikke kunne hatt. Meg som verdens mektigste mann, det kunne fort gått gærlig altså. Det er i hvert fall en del TV-programmer som vil bli tatt av lufta med øyeblikkelig virkning. Ja, du hørte riktig. Jeg vet at du skal fjerne det programmet fra lufta, og at du gjør det med en F-16. Jeg driter vel i hva slags kontrakt Arve Juritsen har. Jeg er sikker på at selv det svære glise Hansis blir til en grimase hvis han får en skødderakett opp i ræva. Nei, jeg hadde ikke passet til å være president, vet du. Det
Jeg hadde ikke klart å holde meg unna den der røde knappen heller, jeg vet det. Alle vet at den røde knappen, den som du kan fyre av en haug med atombomber og sånt nå, den på det ovale kontoret i Det hvite hus. Jeg kunne ikke hatt tilgang til den, altså. Det var litt dårlig vær en dag, og kjeda meg litt, så jeg ble sittende og sa, lurer på hvor langt ned du egentlig kan trøkke før det skjer noen ting, altså. Det er jo alltid sånne knapper du kan kjenne det før det liksom skjer noen ting. Kjenner det alltid et lite klikk før noe egentlig skjer. Det er bare... Men etterpå, da hadde det funket. For da hadde jeg bare gjort akkurat sånn som alle andre politikere. Gjemt meg under skrivebordet. Og håpet at ingen hadde skjønt at det var meg som hadde gjort det. Men verden er full av grusomme ting nå da, og bomber er jo en av dem. Nå er så mye grusomme bomber nå. Klasebomber, smarte bomber, granatbomber, spikerbomber. Helt ned til vanlig dynamittkubbe. Men den blir ikke brukt så mye lenger da. I hvert fall ikke i krig, det er bare brukt av sånne helt spesielle selvmordsterrorister. Ta så stikk opp her da. Familie kommer til å bli så stolt av meg. Ikke bare dreper 12 uskyldige. Forurenser hele bydelen, altså. Vi lever i en syndsyk verden, folkens. Ja! Ja! Noen er også ute på prøve. Men det er... Nå er det faktisk folk i verden som er så undertrykte og fattige at de er villige til å sprenge seg selv i lufta for å vise hva de mener. Og så i andre land så er det folk som er villige til å lage et TV-program hvor de over en uke ser om de klarer å stappe i seg så mye mat at de sprekker. Det er jo ganske utrolig. Dere husker sikkert den serien som gikk i fjor med Kristoffer Skau på NRK, Forfall. Det var rent ljug. Kristoffer Skau har aldri forfalt. Jeg skal vise dere hva forfall er for noe. Dette her er meg som 15-åring. Det jeg har gjort, det syns. Her snakker vi om forfall. Uten make-up. Når du kommer opp i min alder, så kan det hende at du ser deg i speilet. Og så hvis vinkelen er riktig, så synes du fremdeles at du ser ganske ok ut. Jeg gjorde det. Men så fikk jeg se meg selv fra siden i t-skjorte. Det så ut som om jeg hadde gått et ras i t-skjorta mi. Jeg må bare innse det at jeg har lagt på meg over 30 kilo på 20 år. 30 kilo er ikke så mye da. Jeg synes jo nesten ikke på et nesehorn. Hvis jeg setter meg ned på en kjøkkenstol og tar av meg på overkroppen, så kan du finne ut hvor gammel jeg er. Hva teller fleskeringene på magen min? Værst er at når du kommer opp i min, så får du ikke noen klær som passer heller da. Det er umulig å få noen som sitter ordentlig. Eneste jeg kan få til å sitte i livet nå, er et håndkle. Jeg har begynt å gå i det mer og mer også da. Spesielt i sosiale tilstelninger. Jeg har til og med vurdert å få meg et i svart, så at jeg har noe å ha på meg i bryllup og begravelser. Vi mennesker spiser for mye fett. Og det er en grunn til det. For det er fett som setter smak på maten. Det er fett som gjør maten god. Det er det som er grunnen til at noen av oss ser ut som vi har den samme dieten som en sumobryter. Det hadde ikke vært noe problem at fettet, hvis kroppen vår hadde ignorert det. Men det gjør den ikke. I stedet så har du masse celler i kroppen som bare sender alt fettet rundt i tarmsystemet med beskjed om at det skal lagres under huden. Det er jo helt syndsykt da. Vi trenger jo ikke det. Vi har jo kjøleskap. Det er ikke noe lenger noe vits i å bruke ræva og magen som lager. Men prøv å fortelle det til kroppen din da. Bare bøy deg ned og si til magen din, slutt å lagre fett. Det hjelper mye. For fett er helt umulig å bli kvitt. Det må jo være det mest slitesterke stoffet på denne planeten. Det er mer utholdende enn Arnold Schwarzenegger i Terminator. Det er faen ikke mulig å bli kvitt det. Du kan sultre, du kan trimme, du kan sugere vekk. Det hjelper ikke en dritt. Fettet er beintøft.
Og hvis du prøver å kvitte deg med det, så blir det forbanna. Du kan ikke bare suge ut fettet og pelme det i søppelkassa. Det rømmer, og så følger det etter deg hjem. Du kan flytte til et annet land, du kan skifte identitet, men én ting kan du være sikker på. Fettet finner deg. Akkurat når du ikke trenger det, på stranda, eller første gangen du skal ha sex med en annen person, så bare kaster det seg over deg, da. Dama mi prøver å slanke meg hele tida. Hun vil at jeg skal gå litt ned i vekt og sånt nå. Så har sikkert du samme problem med du. Dama mi maser meg, jeg skulle spise lettere mat, da. Så i flere år så bare gikk jeg inn i butikken og kikket bak på alle pakkene, så hvis det sto lavt fettinnhold, så kjøpte jeg det. Jeg spiste mat med lavt fettinnhold i 2 år. Jeg la på meg 5 kilo. Så jeg begynte å tenke, lavt fettinnhold? I forhold til hva da? Moskva-Marit? Det er klart at det hadde vært fint å spise lettere mat, da. Grønnsaker er lettere mat. Ikke bare fordi at det er mindre fett. Det er også det er lettere å få tak i dem. Du behøver ikke å jakte på grønnsaker og fange dem og avlive dem på en brutal måte. Grønnsaker, de bare står stille og lar seg bli avliva. Og så neste år så kommer de tilbake igjen. På samme sted. La oss bare være enige om én ting. Grønnsaker hakker skjønt en dritt. Jeg vil si det at sånn helt sånn moralsk sett så er det vel bedre å spise grønnsaker enn kjøtt. I hvert fall hvis jeg personlig skulle skaffe maten til veie, så tror jeg det at jeg hadde foretrekket noe som ikke flykter, ikke har øyer og som ikke skriker når du putter på dem slaktemaske. Altså, jeg vil ikke si at alle som spiser kjøtt er brutale svin, men jeg tror det at hvis alle kjøttoppskrifter hadde begynt på denne måten her: plasser spikerpistolen midt mellom øynene på det uskyldige dyret og fyr løs. Hvis alle kjøttoppskrifter hadde begynt på den måten, tror jeg langt flere som hadde kommet hjem til middag og fått servert brokkolipizza. Men det er ikke noe rart at vi mennesker er opptatt av helse, da. For det er jo så mye grusomme ting i sykdommer og sånt nå i verden. Bare på den tida som jeg har vokst opp, så har det kommet masse nye sykdommer, farlige sykdommer. Herpes, AIDS, ebola. Og det verste er at det kommer nye hele tiden. Og legevitenskapen, de vet at vi mennesker, vi er hypokondere, så de prøver å skjule det for oss. Men jeg, som jeg har sagt tidligere i dag, jeg er for et åpent samfunn. Så jeg har klart å rappe en liste fra legen min over nye sykdommer som har dukket opp bare det siste året. Og jeg har lyst, ikke bare for å skape panikk selvfølgelig, men også for å opplyse dere, jeg har lyst til å lese denne listen over nye, farlige sykdommer som absolutt alle kan få. Analhoste. Øyegikt, ryggatar, bekkenbrakk, lymfekaris, tarmmigrene, neseprolaps, vissen eggstokk, svimmel skulder, livmorfeber, nervesyste, muskelrabis, tinningråte, peniseksem, hjerneskjelving, hovent skjelett, tungeknuter, frossen skjede, hormonelle synsforstyrrelser, urinlederstein, kronisk nakkestruma, akutt prostatablødning, falsk skjoldbrukskjertel, nedsatt lymfebitt, herpes i bronkiene, svett hjerte, leamus i korsbeinet, åpne hypofysesår, høyt slimposetrykk, tettkrone netthinnehår, rødmende anus, lav nyrebekkenbalanse, gallereumatisme, testikkelbrudd, endetarmallergi, miltsvie, levemugg, kvalm nakke, lammelser i bihulen, Teigen-syndrom, ribbenskløe, tykktarmforkalkning, kolikkinfeksjon, hudmangel, svelgsvikt, ørekrupp, tannsvulst og hekseskudd i endetarmen. Ja, vi lever i en grusom verden, men heldigvis så finnes det ting som kan gjøre hverdagen litt lettere. Jeg må bare innrømme det at jeg tar noen piller hver dag bare for å gjøre livet litt lysere. Jeg tar en rød hver morgen, sånn at jeg klarer å gå på do. Og så tar jeg en grønn, sånn at det er noe vits i å sitte der. Den grønne er sterk, da. Så jeg må ta en hvit for å dempe bivirkningene av den grønne.
Hvis jeg skal ut av huset, så tar jeg to blå, sånn at jeg klarer å komme over veien uten å bli overkjørt. Og så tar jeg en rosa, så hvis jeg blir overkjørt, så synes jeg det er gøy. En kamerat av meg, han er farveblind. Han tar de samme pillene. Enkelte dager så han det jævla gøy. Jeg bare kødder med dere! Piller er noe drit! Det er piller som gjør at folk er så syndsyke nå for tiden. Vet du hvorfor? Det er fordi at piller er ikke naturlig. Det er menneskene som har funnet dem opp. Vi skulle gitt menneskene sprit i stedet. Sprit er naturlig. Det er Gud som har funnet opp spriten. Hvis du er forbanna, og så drikker sprit, så blir du enda mer forbanna. Og så akkurat før du gjør noe gærlig, så sovner du. Det er Gud som har funnet på det. Gud vet at livet kan være for jævlig. Du kan bare lese i Bibelen, så ser du det. På hver eneste side så er det stappfullt av folk som tigger og ber Gud om å fri dem fra all lidelse og smerte. Men Gud bare sier, jeg kan ikke gjøre det. Jeg kan lære dere å lage sprit, men jeg kan ikke fri dere fra all lidelse og smerte. Da er det jo ingen som gidder å snakke med meg. Jeg har et problem med Gud, og det er det at alle som tror at Gud er allmektig, folk som tilber Gud for at du er allmektig. Så hvis du er allmektig, da har du ansvaret for alt i hele universet. Så hvis du er allmektig, så er det din skyld at unge sulter, og at vi har alle disse jævlige krigene. Så hvis du tilber Gud, og du tror at han er allmektig, da tror du selvfølgelig også at han har skjenket oss sin enbårne sønn. Men da må han også ha skjenket oss sin enbårne naturkatastrofe. Sin enbårne mentalt handikappet barn. Sin enbårne flyktningeleir. Alt som er jævlig på denne kloden har du skjenket oss hvis du er allmektig. Jeg vil faktisk si det så sterkt at hvis du tilber Gud for at den er allmektig, så er du en av de som heier på skurkene. Og det verste er, det virker faktisk som det er de som er i ferd med å vinne. Men ikke misforstå meg. Jeg har ikke noe mot at folk tror på Gud. Menneskene er svake, vi trenger noe å tro på. Å tro på Gud, det er helt greit. Det er den tilbeinga jeg ikke liker. Den, du er størst, du er best. Vi er ingenting, vi. Vi er bare noe dritt, vi. Du må hjelpe oss, vi trenger deg. Vi er avhengige av deg. Vet du hva? For meg så høres ikke det ut som en Gud. For meg så høres det akkurat ut sånn som du snakker med en narkolanger. Uansett hva myndighetene sier, så må vi jo bare innse det at narkotika har kommet for å bli. Jeg leste at i England så vil folk at unger skal lære tidligere om narkotika. Jeg synes det høres fornuftig ut. Jeg har ikke noe særlig greie på det, men jeg har greie på akkurat de samme tingene som alle andre vet. Det er at det finnes masse negative ting med det. Blant annet en av de mest negative er selvfølgelig det at du får damer til å ligge med mannfolk det ellers aldri ville tatt i handa. Andre negative ting med det er jo selvfølgelig det at hvis du er et rassøl, og du tar stoff, da blir du et skikkelig rassøl. Men det er selvfølgelig også positive ting med det, som du hører om. Blant annet, så blir du tynn av det. Det er en av de farligste dietene, men den virker. Andre positive ting er, du kan få deg en topp DVD-spiller for 100 kroner. Du kan møblere hele huset for 800 kroner. Og presanger til dama er ikke lenger noe problem. Du kan gi en åpen Mercedes, sånn som en gang hun sier, ja, men jeg har ikke råd til det vi. Kjøp den av en narkoman for 2000 kroner. Alt dette vet selvfølgelig ungdommen. Hvis vi ønsker å bekjempe narkotika, så må vi ha en helt annen vinkling på problemet. La oss begynne med begynnelsen. Hvorfor er noen narkomane? Det er ikke fordi, sånn som myndighetene virker å tro, at noen liker å være narkomane. Hvis du spør en narkoman om hvorfor han er det, så sier han ikke, jeg liker å ligge bevisstløs i en utbredt bygård med spy nedover kroppen og sprøyte stikken ut av armen. Og hvis jeg er heldig, så hallusinerer jeg av meg jokapalme som tygger på beina til bestemora mi. Alle vet at det er tull.
Grunnen til at folk tar narkotika er fordi at det føles bra. Fy faen, altså, jeg tok kokain. Jeg kunne knulle hele natta. Når dama mi ikke orket mer, så tok jeg bikkja hennes. Når den rømte, så purte jeg gulvteppet. Jeg har noe merkelig sår på pikken, men jeg er mann. Ungdommen må få greie på det at narkotika er morsomt og spennende. Akkurat som å kjøre fylla, snyte på skatten, pule kona til sjefen. Alle, det er selvfølgelig, alle vet at det er feil, men det er utrolig tilfredsstillende. Helt til konsekvensene dukker opp. Og det er her vi kan bekjempe narkotika. Jeg har som alltid en masse gode ideer. Det er kampen her oppe, den står her oppe for narkomanen. For alle vet at det eneste narkomanen er redd for, det er for at de skal få en bad trip. Faen, altså, jeg er feil med å få noia. Fysiske ting hjelper ikke på dem. Du kan finne opp et stoff som gjør at armene dine detter av. Og likevel så vil du ha mange narkomane som tar det minst 3 ganger. Jeg har en idé, og det bra med ideen, det er den at hvis du ikke går på stoff, så spiller det ikke noen rolle. For hvis vi ser noe som er rart, så bare driter vi det. Men hvis du derimot er på stoff, og du ser noe du ikke skjønner, så er det bare... Mitt forslag er at regjeringen avsetter enkelte dager som er avsatt kun for å skremme narkomane streite. Vi kan gjøre det veldig enkelt. Vi kan for eksempel bruke en vanlig reklamefilm. Så kan du bare kjøre en, ta en shampoo-reklame for eksempel. Kjøre den helt vanlig. Og så kjører du musikken baklengs. Og så når skuespilleren åpner munnen, så kommer det bare knurrelyder ut. Alle narkomane som ser på fond. Faen, du kan få rabis av å vaske håret! Digre øgler kan sprette ut av smørpakker. Små unger i bleier kan bare snu huet rundt 360 grader og se inn i kamera mens de sier med dyp stemme. Husk det, brannalarmen i helvete piper 24 timer i døgnet. Nyhetsopplesere på TV kan bare krabbe rundt på bordet mens de leser opp nyhetene. Politikere kan ligge i fosterstilling på Stortinget mens de diskuterer under innslag på Dagsrevyen. Og i alle landets plateforretninger kan du bytte ut alle CD-ene med Caroline Kryger. I hver eneste hylle, Caroline Kryger. Det er måten å bekjempe narkotika på. Vi må få folk til å skjønne hvor dumt det er. Det å gå på stoff, det kan sammenlignes med bikkje som slikker balla sine. Det er helt klart deilig. Og det virker all right. Helt til du stopper opp og tenker over hva du driver med. Jeg skjønner ikke hvordan folk tør å eksperimentere med hjernen sin. Hjernen er kanskje det fineste instrumentet på hele kloden. Ikke sant? Og det tar mot all informasjonen som er rundt oss, og så i løpet av 1/100 sekund så gir den beskjed til hjernen om hva du skal gjøre. Vi reagerer helt ubevisst. Hjernen er bare helt fantastisk. Jeg hadde en sånn opplevelse. Dere vet hvordan det høres ut når en bil bråbremser. Jeg hørte den lyden. Den smalt inn i øret på meg. Den vesle hammeren i øret vibrerte og sendte beskjeden videre til hjernen. Hjernen reagerer øyeblikkelig. Den lyden er kjent. En bil bråbremser. Her må noe gjøres. Hjernen er lynrask. De kroppsdelene som har med reaksjonen å gjøre, blir satt i arbeidet. Nervecellene røsker tak i ryggraden som gir beskjeden nedover høyre beinet. Høyre beinet gir beskjed til muskelen i foten som igjen kaster seg på bremsen. Takket være hjernen min, så klarte jeg å stoppe tidsnok til å avverge en ulykke. Hjernen min er fantastisk. Og nå skal jeg fortelle dere om hjernen til han idioten i bilen bak meg.
Vi mennesker morsomme da, og vi har noen ting felles. Blant annet all egoismen vår. Vi mennesker, vi tror jo alle det at vi senter for all oppmerksomhet på denne planeten. Men der må jeg dessverre skuffe dere. For denne planeten så vi mennesker omtrent akkurat like betydningsfulle som det Sputnik for Kvartfestivalen. Det eneste som skiller oss fra Mauertue at alle har hver sin mobiltelefon. Hva det kommer at vi tror at vi så veldig unike i forhold til alle andre på denne planeten? Bidrar vi med noe ekstra positivt? Jeg tror ikke det. Fjern alle restriksjoner og gi mennesket full frihet. Og hva gjør vi? Jo da, vi går med våpen, vi opererer brøstene våre større, vi opererer pikken vår større, vi dreper naboen, og vi spiser på McDonald's. Det noen grunn til å tro at moder jord avhengig av oss? Det ikke litt overdrevet egoistisk å tro at vi mennesker med vår forurensning kan klare å ødelegge denne planeten? Du skjønner det at alle de stoffene vi slipper ut, de gjør at ozonlaget går i stykker, og så smelter polene, og så blir alt lagt under vann. Og jeg kommer til å tappe penger på strandtomta jeg kjøpte i fjor. Vi tenker bare på oss selv hele tiden. Det ikke fantastisk at vi som kom til denne planeten, omtrent sist av alle, tror at alle andre, planter og dyr, kun eksisterer på vår nåde? Det ingen som har tenkt på at kanskje planeten kunne tenke seg å bli kvitt oss? Personlig så tror jeg det, at hvis jorda hadde vært en slags form for hotell, og menneskene måtte boke inn, da hadde svaret vært, beklager, her det helt fullt. Hva vet vi egentlig om universet? Det sikkert at universet går etter den samme tidsregningen som den vi går etter? Kanskje det vi kaller for 100 år ikke noe annet enn et døgn i universets tidsregning? Eller kanskje enda mindre? Og hva vet vi egentlig om størrelsen? Kanskje det vi synes stort, sånn som jordkloden, i den store sammenhengen ikke noe større enn det hvite under neglen på fingeren din? Og det som vi kaller for universet, ikke noe større enn avstanden mellom to fingre. Og når vi skyter noen opp til månen, kanskje ikke annerledes enn når basiller prøver å komme fra en finger til en annen. Jeg ikke religiøs, men jeg vil likevel komme med en liten lignelse. I millioner av år så levde jorda et sorgløst liv. Men så plutselig ble det angrepet av et livsfarlig virus. Menneskene. I begynnelsen forsøkte jordkloden å fjerne dem med hjelp av jordskjelv og andre katastrofer. Men det nye viruset var seilivet. Og selv under verst tenkelige omstendigheter klarte det å formere seg. Det var ikke mulig å stoppe dem. For hver som døde kom det 10 nye til. Og det spredde seg over hele kloden. Jorda led av en alvorlig sykdom. Og hver eneste dag ble det klekket ut millioner av nye bakterier. Synes du det for sterkt å sammenligne menneskene med bakterier? Jeg vet ikke. Ta en titt på alle de rassøla nede i Midtøsten som slåss om det de kaller for det hellige land. Hele området ikke noe annet enn en diger, ondartet svulst. Og hvis mennesket bare en mikrobe i en større sammenheng, hvorfor kan ikke det samme skje i vår kropp som det skjer med virus i vår kropp, nemlig at immunforsvaret rydder opp av seg selv? Kanskje et jordskjelv bare jorda som nyser? Vi vet alle det at forskere klarer å fremstille celler som dreper andre celler i kroppen, og på den måten gjør oss friske. Kanskje Bin Laden og Al-Qaida ikke noe annet enn universets svar på kreftforskning. Og hvis menneskene utrydder seg selv, kanskje den store sammenhengen bare betyr at jorda blir frisk. For hvis vi smelter av noen bomber eller dreper oss selv med bakteriologisk krigføring, så vil likevel mange ting på jorda overleve. Og etter noen millioner av år, så vil igjen lufta og vannet være rent. Og det at menneskene har eksistert vil bare være et svagt minne, akkurat som det dinosaurene for oss. Og for jorda, så ikke den tiden vi har vært her noe annet enn en litt hard forkjølelse. Vi mennesker, vi har ikke forandret oss noe særlig i hele tatt i de senere årene. Det bare teknologien. Jeg har lyst til å vise dere et lite filmklipp her nå, for 16 år tilbake på det samme teatret, som viser at bortsett fra utseendemessig, så hverken temaene, menneskene eller sånt, blitt noe bedre eller dårligere. Take it away.
Takk. Og når vi har vært så alvorlig, så skal vi bli enda mer alvorlig og ta for oss det som vil skje etter atomkrigen. Etter atomkrig vil menneskene utvikle finner og gjeller, og strandtomter vil øke utrolig verdi. Etter atomkrig vil utrolig mutasjoner oppstå. Okser med laserhorn, hunder med to hoder og ærlige bilselgere. Etter atomkrig vil havet tørke ut og folket finne igjen det de for mange år siden kastet i do. Etter atomkrig vil ikke folk bli satt i fengsel, men alle som har gjort noe galt må sitte nakne en dag i utstillingsvinduet til Sten og Strøm. Etter atomkrig vil jorden rotere fortere, og alle undervektige mennesker vil forsvinne ut i atmosfæren. Etter atomkrigen vil alle hypokondere endelig få rett i sine påstander. Der. Jeg holder meg like godt, ja. Vi mennesker er morsomme, da, og mannfolk er jo helt spesielle. For uansett hvor lenge vi kommer til å være på denne kloden, så er det én ting som kommer til å oppta oss mer enn noe annet, og det er det som sitter her nede. Vi er utrolig opptatt av vårt eget kjønnsorgan. Det finnes faktisk mannfolk vi er veldig redde for at det ikke er stort nok. Og det finnes mannfolk nå som faktisk er villige til å suge ut fett fra magen og få det injisert inn i penisen, sånn at de skal få større pikk. Det koster 150 000 kroner. Og det må jeg bare få lov til å si, det er verdt hvert eneste øre. Når det kommer opp i min alder, så er det så mye snakk om potens. Klare å gjennomføre et samleie og sånt nå. Det sier at det kommer av det at du får mindre testosteron etter hvert som du blir eldre. At det forsvinner gradvis. Det er mulig det, altså. Jeg husker en gang da jeg var liten, så røyk kjede på sykkelen min, og så datte jeg ned på stanga. Er mulig det var da det begynte å lekke litt. Hvordan er det du vet at du er i faresonen? Er det hvis du sitter og leser et skikkelig pornoblad, og så du holder blad med begge hender? Mannfolk har ikke noe særlig problem med potensen, egentlig, har du vel det? Vi mannfolk, det er akkurat det motsatte som er problemet. Det går for fort for oss, egentlig. Og iallfall er det et helvete hvis det ikke går for oss. Etter ei uke så er balla blå. Etter tre uker så er vi så kåte at vi kan gjøre damene i bomringen gravide uten å gå ut av bilen. Men potens er jo en veldig fin ting, da. Men det trenger du jo selvfølgelig ikke hvis du er aleine. Iallfall ikke hvis du er ensom. Veit du hvordan du veit at du er ensom? Det er når de sier på Dagsrevyen: vi er tilbake med Kveldsnytt klokken 23.00. Og så gleder du deg til å se dem igjen. Jeg har ikke noe imot at folk er ensomme, bare de ikke er sjenerte. Jeg hater sjenerte folk. Det er sånne folk som bare står borti hjørnet på fester, og når du spør dem hvorfor de står der, så sier de: å, jeg er så sjenert, så forferdelig sjenert. Da sier jeg alltid: nei, det er du ikke. Du er patetisk, kjedelig og jævla usosial. Dra til helvete! Sjenerte folk, de tror alltid det at de skal møte noen andre som er sjenerte. Og så plutselig kommer noe til å skje. La oss bare innse det. Det kommer ikke til å skje en dritt. Og det er bra. For vi vil ikke at de folka skal formere seg. Vi trenger ikke flere kjedelige folk som står borti hjørner og ødelegger fester. Det verste jeg veit, det er damer som later som de er sjenerte, for det er det de tror at menn liker. Menn liker ikke sjenerte damer. Menn liker høyrøsta blondiner med store pupper som digger øl og gruppesex. Det er derfor det er så mange damer som får seg silikonpupper. Det er et bra signal. De står alltid rett ut. Andre brøster, de begynner å henge når du er 25. Disse her varer evig. De er like fine uansett hvor gammel du blir.
Og når du dæver, så kan du bare kutte dem og sende dem til noen andre. Eller noen i familien kan overta dem. Snart så blir det jo arveavgift på silikonpepper. Jeg har til og med hørt at de skal begynne å selge dem med pant. Silikonpepper, det er vel kanskje det endelige beviset på at enkelte damer ikke er helt gode i huet. Prøv å tenke dere 300 år fremover i tiden, så har du et spørreprogram på TV, og så er spørsmålet. Rundt år 2000 var det millioner av damer som fikk skåret opp puppene sine og satt inn en gummiball. Galt eller riktig? Nei, det må være galt. Det er ikke en kjeft som kommer til å ha riktig svar. Det som er mest fantastisk med silikonpepper, det er at de kan forskyve seg. Det er stilig da. Når du legger om kvelden, så er du verdens mest sexy dame. Når du våkner om morgenen, så har du en pupp som peker mot Tromsø, og en mot Kragerø. Jeg leste det at nå på verdensbasis er det over 10 millioner damer. 200 000... Jeg må bare sjekke her, jeg har nemlig manuset skrevet med blindeskrift her oppe, så jeg kan... 10 millioner damer som har fått silikonpepper. Det er mange, altså. Det er omtrent som hele den voksne befolkningen i Norge og Sverige bare skal gå rett inn på Rikshospitalet og si, kom igjen da, skjær meg opp. Bare sørg for at det kommer ut igjen med bryster som er litt for store til alle masseproduserte klær. Hvor er Bellona når vi virkelig trenger dem da? Her er det snakk om forurensning som går rett inn i kroppen, da. Det er klart det er leger som prøver å forsvare det, og der sier du, men husk det, det er både positive og negative ting med det. De positive er jo enkle å skjønne. Alle damer kan få brøster som står rett ut. De negative er litt verre, da. Det kan gå høl på dem, og så kan innvollene dine rotne. Tarmene mine ser ut som en svamp. Jeg sitter i rullestol, jeg har ikke vært på do på 2 år. Men puppene mine står fremdeles rett ut. Det kan jo umulig være verdt det, bare for at en type med hestehall og tatoveringer skal være kåt på deg i 5 minutter. Det er sikkert stilig hvis du jobber på klubb 4 i Trondheim, eller noe sånt, men hva med 5 år senere da? Når du sitter alene på en sånn trygdebolig oppe på Stovner, og så plutselig så bare hører du lyden av noe som sprekker, og så ser du ned, og så ser du at brøstene dine minner om noe isfjell som har fryset fast under grenseren din. Det er ikke mulig å flytte på dem, uansett hva du gjør for noe. Du kan bruke heisekran, det hjelper faen ikke. Det er akkurat som om du har fått en sånn liten jernbit under huden. Og så sier legen, ja, du kan prøve å massere det vekk, da. Og hvis ikke det går, så må du gå tilbake til han kirurgen som har gitt deg. Så bare tar han av deg på overkroppen, legger han ned på en benk, og så tar han fram en Black & Decker stikksag, og så bare... Jeg skal kanskje ikke gå mer i detalj på akkurat det der. Men jeg må si det at jeg skjønner hvorfor enkelte damer får seg store pupper. For det er faktisk det eneste du trenger for å sjekke opp en mann. For oss mannfolk så er det mye vanskeligere da. Altså vi må jo be meg ut på middag, kjøpe blomster. Vi må i hvert fall ut av huset og prøve å treffe noen andre mennesker. Ikke engang det er nødvendig hvis du er blondine med store pupper. Du kan bare ha et forhold med... Pizzabudet. Kom inn. Sett pizzaen der. Legg buksene der. For oss mannfolk så er det mye vanskeligere, altså. Spesielt når det kommer opp i min alder, da. Jeg har liksom... Jeg blir aldri bedt på noe ordentlig gærna-feste lenger, da. Nå er det bare sånne middager nå, med par hele tiden. Der er det lett å få purt noen opp etter veggen, altså. Og diskotek og nattklubber og sånt er jo ikke noe bedre. Det er så jævlig høy musikk og sånt da. Det går jo ikke an å høre en dritt. Altså, jeg traff en nydelig dame i går. Og hva het det for noe? Jeg hørte det ikke. Hvordan så ut da? Hun hadde noe hår og et par øyer. Det er det som er så fint med damer som farver håret platinablondt. Det er et statement. Det betyr, jeg kan ikke lage mat, jeg kan ikke stille i huset, men det er bra til å knulle, og du finner meg i mørket. Jeg er glad for at det finnes damer som er villige til å flagge hva slags personlighet de er. For vi mannfolk, vi har problemer med å skjønne oss på damer. Ikke sant? Vi er forskjellige typer. Jeg tror mye av det kommer at damer leker med dokker når de er små.
Så du vet hvordan alle damer de skryter bestandig at de har så mye høyere smerteterskel enn menn. Det gjelder også for kjønnsorganet. Ja, du vet hvordan det er liksom, når du ligger i senga sammen med damer etter at de elsker, de skal liksom, fikle litt med pikken din. De er alltid så jævla hardhente. Det må jo komme at jeg er vant til å leke med dokker når jeg er små. Og så har ikke de følelsen, så tror de ikke at vi har det heller. Jeg lå sånn i senga sammen med damen min en gang etter at vi hadde elsket. Så bare tok han tak i pikken min da. Så bare dro han forhuden bakover og så sa han, se, det er mannen med den skinnende hjelmen. Det var litt ømt og sånn, men det var jo morsomt også. Så jeg bare lot det holde på da. Så bare dro han forhuden helt ut og sa, kanskje den skal lue på seg. En gang så tok jeg frem en strikk, og så dro jeg frem forhuden, satte på strikken og sa, se, den har fått nisselue! En gang vi lå i senga sammen, etter at vi elsket, så bare tok jeg tak i pikken min og så sa, hvor mange ganger kan du vri den rundt når den er slapp? 1, 2, 3! 2, 2, 2, 2! Men sex er utrolig morsomt da. Men det som er rart med sex, det at du faktisk kan også bli lei av det. I et forhold, så det noen her som på utriktningslag. I et forhold, så faktisk det en av de tingene som det lettest å bli lei av. I et langt forhold. Du mister interessen for sex. Men det kan jeg fortelle deg. Det ting du kan gjøre for å holde greiene eksotisk. Du kan prøve å gjøre litt spennende, og da snakker jeg ikke med de der vanlige tingene, så spennende tingene som du gjør på Kongsvinger og sånt, og ute i garasjen, og på fryseren og i vindueskarmen, og de helt vanlige tingene. Nei, jeg snakker om skikkelig eksotiske ting, altså. Jeg vil foreslå personlig, en av de som jeg synes er best, det er hjemme hos mora til damer i. Mens mora er hjemme. Pula foran TV-en, mens mora prøver å se på Hotel Cæsar. Eller hva med opp på kjøkkenbordet? Ta i ræva mens mora sitter og spiser. Det er garantert mer enn nok elementer til å gjøre det spennende. Problemet er at det er vanskelig å få med seg dama si på sånne ting, ikke sant? Damer er liksom helt annerledes ting de tenker på når det er sex, altså. Damer har et helt annet forhold til sex enn menn. Jeg er så jævlig opptatt av personlig hygiene også, de. Jeg skjønner nesten ikke at vi kan bo sammen, altså vi er jo forskjellige dyr. Ja, og spesielt det her med personlig hygiene er veldig viktig for damer når det gjelder sex, altså vi med dusje og sånt. Du vet hvordan det er når du våkner opp om morgenen, ikke sant? Så bare prøver jeg litt på damer. Kom igjen, kom igjen. Nei, jeg har ikke pisset tennene. Nei, jeg må dusje først. Hvis jeg dusjer så kommer jeg for sent på jobben. Nei, slutt da. Hvis vi gjør det nå, så er det ikke noe spesielt. Når en fyr våkner opp om morgenen, så er det helt annerledes, altså. Da er det bare sånn, oi. Det er synd å sløse bort den her nå. Kom igjen da, ta på den. Bare én gang. Nei, jeg vil ikke. Du blir bare så opphisset, og så blir det ikke bare én gang. Neida. Det var før det. Jeg er ikke sånn nå lenger. Kom igjen da, ta på den. Bare én gang. Kom igjen. Og så er det noen ting som forundrer meg, og det er at det er noe som damer, noen damer bare bedriver rett etter at de treffer dem. Og det er munnsex. Dette kan være et lite apropos til deg, men det er faktisk... Dette er veldig viktig å vite når man gifter seg. Munnsex er faktisk en av de tingene som menn kan bli mest avhengig av her i livet. Altså, det finnes noen damer som ikke gjør det, men det finnes de som gjør det, og de som gjør det bra. Og det er det som er problemet. Det er det mest vanedannende en mann kan komme ut for i sitt, hele sitt liv. Det er mye verre enn heroin, ecstasy, alkohol. Det er det mest vanedannende du kan komme ut for, og det finnes ingen hjelp å få. Det er ingen foreldreaksjoner. Ingen uteseksjon. Ingen avvenningsklinikker. Du er for evig og alltid overlatt pusherens velvilje. Og hvis du ikke får det du trenger, så må du bare skifte leverandør. Men det er ikke så lett, for du kan ikke se det på dem da.
Så du må bare gjette. Og så må du bare vente til det avgjørende øyeblikket kommer. Hun kysser deg på halsen. Hun kysser deg på magen. Hun bruker litt for lang tid rundt navlen. Du prøver å dytte huet hennes nedover, da. Bende kroppen oppover. Små hints, du detter nesten ut av senga. Og hele tiden så tenker du, hvor hardt kan jeg dytte han før hun blir forbanna? Og så sier du, hva er det du driver med? Jeg bare masserer nakken din. Du knekker nakken min, hva feiler det deg? Hva er det kommer at det skal være så jævla spesielt? Er det fordi at det er så mye hår her nede? Det er ikke noe som er eklere enn kjønnshår når du bare tar ut fra kroppen, ikke sant? Sånn. Det er jævlig ekkelt, egentlig. For meg så er det spesielt ekkelt, da, for jeg hadde en grusom opplevelse med noe kjønnshår for en del år tilbake. Altså, jeg forteller deg at jeg var i et veldig bra forhold med en dame. Jeg hadde et kjempenydelig dame, og vi hadde et kanonfint sexliv. Men jeg er jo mann, så jeg tror jo alltid at det kan kanskje bli bedre med en annen. Jeg synes i hvert fall at det er verdt å forsøke. Så etter et show nede i Kristiansand så ble jeg oppsøkt av en skikkelig groupie på hotellrommet. Altså. Hun var skikkelig profesjonell, altså. Hun hadde vært på bakrommet med Åge Aleksandersen, Jørn Hoel, Petter Nome, Øyvind Blunk, Erik By, Anne Grosvold. Alt du kan tenke deg av store kulturpersonligheter. Så bare rein yrkesmessig greier, så måtte jeg bare la henne holde på, altså. Det er bare håp om å få kulturstøtt en gang, så synes jeg det var greit. Men det må du vite, jeg likte det ikke. Nei, jeg synes det var helt forferdelig. Så jeg var nødt til å helle inn på noe øl, da. Men etter hvert som jeg ble mer og mer følt, så tenkte jeg, det er ganske interessant dette her. Altså, hun kunne de mest avanserte seks ting som du kan tenke deg, altså. Så jeg tenkte, dette er interessant. Dette må jeg bare huske å fortelle dama mi når jeg kommer hjem. Det er sånn du vet at det har vært skikkelig bra sex, da. Det første du gjør når du kommer hjem er å vekke opp dama di og fortelle om det. Dette var sånn sex, altså. Hun var kliss naken, bortsett fra noen høyhælte skinnstøvler og sånne gullringer i brøstvortene. Jeg lå rett ut naken på senga. Og siden disse alkohol så så jeg at hun smørte inn skrittet mitt med krem. Men det var ikke, ja. Det var barberskum. Og så tok jeg frem en liten høvel, og så barberte jeg meg i skrittet. Vi mannfolk er rare, da. Bare fordi at en dame er naken, så er vi villige til å ligge med et salig glis og se på at de ødelegger fremtiden vår. Hun kunne jo like gjerne hatt et neonskilt på huet hvor det sto og lyste. Dette kommer ikke damer til å like. Men det hadde ikke hjelpet, for i den tilstand jeg var, så ville jeg uansett aldri sett høyere opp enn til brøsten hennes. Så jeg bare lot det holde på, da. Når jeg våknet opp morgenen, så var det en stemme inn i huet mitt som sa, hadde det ikke vært bedre om du var død nå? Det tok en halvtime før jeg tørte å se under dyna. Det var som å kikke inn gjennom døra på et slakteri. Altså, pikken min har aldri sett bra ut, men nå så den ut som en nyribba kalkun. Det er lett å bortforklare når du kommer hjem, da. Nei, du skjønner det. Jeg skulle bare gjøre deg litt ekstra godt. Så i stedet for å bruke sjampo, så brukte jeg Plumbo. Det går ikke, ikke sant? Det var bare å sørge for at det ikke kom til å bli snakk om sex på aldri så lenge. Så hver gang de kommer og snakker om det, så kommer jeg med de dårlige unnskyldene. Og jeg har akkurat fått så vondt i ryggen. Plutselig nå. Jeg må sitte oppe i hele natt og skrive på det nye showet mitt. Jeg bare sier det, altså, jeg har ikke noe særlig hårvekst her oppe. Den er ikke noe særlig bedre her nede. Jeg hadde litt hår der før hun snøvva meg. Men de hadde brukt 40 år på å vokse ut. Jeg gjorde alt for å få det til å vokse, da. Jeg tok 50 forskjellige vitaminpiller hver morgen. Jeg smørte inn skrittet mitt med plantenæring og lå i solarium. Jeg hjalp ikke en dritt. Og det er en måte på hvor lenge du kan si at du sitter og skriver på et show også, da. Hvis det showet jeg sa jeg skrev på noen gang skulle bli satt opp, så hadde første akt tatt 6 måneder. Og damen min skjønte det var noe gærlig, da. Så
Til slutt så måtte jeg bare ta livet av. Jeg bare kødder selvfølgelig. Jeg måtte bare flotte ut, for det nytter jo ikke å fortelle damer at vi mannfolk ikke mener noe med det. Damer er ikke sånn, de har ikke det forholdet til sex i hele tatt. Du kan ikke bare si, nei, jeg skjønner, jeg mente ikke noe med det, det var bare tidsfordriv på turné. Damer er ikke sånn, når de skal ha sex, så må det bety noen ting. Det må være kjærlighet, de må kysse, de må ta på ting, de må holde på. De må i hvert fall bli kåte først. De må i hvert fall like den personen de skal ha sex med. For oss mannfolk, så er det helt annerledes. Like har ikke noe med saken å gjøre. Vi kan ha sex med hvem som helst, når som helst og hvor som helst. Og vi kan bli kåte i de mest syndsyke situasjoner. Vi kan være med i et flykrasj. Og så blir vi liggende ved siden av en dame som har fått rive av seg mesteparten av klærne. Vi legger ikke merke til at begge beina våre er borte. Men vi legger merke til at brøstene hennes henger ut av genseren. Hvis vi hadde klart å komme oss bort til henne, så hadde det ikke vært fri av førstehjelp. Vi mannfolk, vi trenger ikke et forhold for å ha sex. Vi trenger ikke kjærlighet. Vi trenger bare en mulighet. Hvordan kunne du? Og som en kongepuddel? Jeg vet ikke, men jeg vet at dere har vært et hyggelig publikum. Hjertelig takk for i kveld, folkens. Takk skal du ha, takk, takk. Jeg måtte bare ha en litt lengre bit om sex her, fordi at jeg har blitt skjelt ut så mye for det opp gjennom året. Og jeg har egentlig aldri skjønt det. Men det er ikke bare seriøse aviser som skjeller meg ut på grunn av at jeg driver med sex. Det er til og med i tegneserier blir jeg uttenkt på grunn av sex. Ta en titt på det her da. Det var han som lærte Herodes falsk å slå ut håret. Og så er det en fyr med tre bikkjer opp i en seng. Hvordan i helvete har de hørt om det der med den der kongepudderen da? En annen ting som jeg har fått veldig mye kjeft for at jeg har fleipet meg opp gjennom tidene, det er døden. Folk sier at liksom, nei, det er liksom to ting du kan fleipe med, det er sex og død. Jeg skjønner jo ikke det, for hvis du ser på all underholdning som er i NRK, på TV2 og sånt, sånn mordkommisjon og sånt, begynner jo alltid med at du finner et eller annet død, voldtatt dame nede i en bekk eller et eller annet sånt. Det synes vi er helt greit at unga våre sitter og ser på. Så lenge ingen fleiper med det. For da er det bare... Men jeg skjønner ikke helt det, men jeg har selvfølgelig ikke tenkt å gjøre det. For jeg er en veldig ordentlig fyr. Men jeg må si det at jeg, når jeg først skal bruke døden i underholdning, så tror jeg har en bedre idé på hvordan jeg skal gjøre det. Som virkelig er lærerik også. Det er veldig mye dårlig TV-underholdning nå. For eksempel boksing på Eurosport. Jeg tror jeg har en idé til hvordan du kan bruke den sendetiden og den bokseringen til langt bedre underholdning. Hva med henrettelse av barnemordere og andre råtne kriminelle? La oss gi et balltre til Mike Tyson, og så la han gå 15 runder med Viggo Kristiansen. Og bare for å få i gang stemningen på kampen, så kan Viggo Kristiansen få lov til å bite en bit av nesa til Tyson før de setter i gang. Og Tyson kan ikke vinne hvis han ikke moser Viggo Kristiansen så jævlig at han kan serveres på McDonald's uten at folk klager over at det er bein i hamburgeren. Men det er ikke strengt tatt nødvendig med kjendiser heller da. Du kan klare deg godt uten også. Hva med å plassere en morder i en elektrisk stol som er festet til en ergometersykkel med rotten dynamo? Og så la en pensjonist med dårlig hjerte se om han klarer å produsere nok strøm til å grille den jævelen på svak varme. Det er garantert et 90-minutters TV-program. Det er plass til to reklamebreaks. Kåre Valebrokk blir kåt bare av tanken på det. Eneste som ikke skjønner at det er virkelig god underholdning, det er forsvarsadvokater. Forsvarsadvokaten til Viggo Kristiansen, Tore H. Pettersen, hadde en veldig bra uttalelse i VG.
Og jeg velger å sitere den helt ordrett. Han sa, det er klart han skal ha streng straff, men 21 år må spares til virkelig grusomme forbrytelser. Hæ? Vet du hva jeg har lyst til å gjøre med sånne forsvarsadvokater? Jeg har lyst til å låse dem inn i en sånn grønn utedass, sånn som de har på festivaler og sånt, noe som er stappfull av dritt. Og så plasserer de ombord i en sånn der Formel 1 rasebåt, sånn som Røkke og Gjelsten de bruker. Og så kjører de på bond speed over Skagerrak nonstop i 2 år. Da kanskje de skjønner hvordan det er å få ødelagt livet sitt av andre folks dritt. Folkens, det var deilig å få letta litt på lokket. Takk skal du ha. Jeg er jævlig god form, så jeg holder ut lenger enn dere. Ja, det holder nå, da. Døra er der. Dra til helvete! Du blir fort hjem, for du skal til Kongsberg. Du må rekke toget. Nei, Kongsvinger. Kongsvinger. Takk skal du ha, folkens. Hjertelig takk. Når venninna sier surt, du har det vært.